Hei alle sammen, velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen, og den legendariske Norgestoppen er tilbake med episode 2. I dag så skal vi bare åpne den her. Jeg sa egentlig i slutten av forrige at jeg ikke ville bruke juveler på det, men jeg gjør det nå fordi at vi må kunne spille noen matcher. Du skjønner, jeg skal på GigaCon om veldig kort tid nå, så jeg kommer til å sitte der og redigere disse episodene for dere. Så jeg håper dere liker serien hittil. Husk å slenge en tommel opp hvis vi greier 500 likes, så fortsetter serien med en episode til i løpet av uka denne her kommer ut, eller i starten av neste uke, så dere får flere episoder. Så jeg håper dere er villige til å gjøre det. Nå setter jeg dem på å bli låst opp, og vi kjører på. Vi er i Pekka Arena, og veien videre er da 1400 pokaler for å komme til Arena 5. Og der har jeg faktisk aldri vært før. Jeg har aldri vært i Arena 5, så vi får bare kjøre på. I dagens kamper, hva er det vi skal bruke, tro? Rush-dekket er veldig kraftig. Jeg tror vi skal fortsette å bruke det litt. Har dere noen alternativer til dekket jeg kan bruke i høyere arenaer, så kom gjerne med forslagene. Jeg skal scrolle over kortene mine nå, så dere kan få se hva jeg har, sånn at dere kan sette sammen et fett dekk for meg, hvis dere vil. Sånn, da kjører vi på med noen matcher. Kamp, og dette her kan bli veldig spennende. Hva tror dere vi får til i dag? Tror dere vi får til 1250 pokaler? Det hadde vært sick. Ok, vi har ikke så veldig mye å kjøre med her, ser jeg. Så vi bare kjører med spydnissene på venstre side for å countere hans spydnisshøtt. Jeg ser han går for et spawn-deck. Det er egentlig greit for meg. Vi gjør sånn. Boom! Valkyrie skal ta ned den skelettarmeen ganske fort. Så vi bare... Og nå... Boom! Boom! Der! Nydelig! Nydelig! Og så gjør vi sånn, og så gjør vi sånn. Der! Rush-dekket, vet du! Ragen er på! Nå går det unna her! Oi, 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 oi! Dette her er powerful greier. Dette er ekstremt sterke saker. Åh, fy søren, ass. Jeg er veldig... Det dekket her er veldig, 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 veldig kraftig. Veldig powerful. Så det er ikke tvil om at man kan regjere battlefielden med det her. Se hvordan vi tar ned tårnet nå. Nå tar vi ned tårnet. Jeg sender inn en Hog Rider, bare sånn for å overkille. Vi må virkelig bare ta ned det tårnet nå, nå som vi har såpass stort overtak. Det går fort ned, det går fort ned. Jeg ser at han begynner å få litt panikk. Sender inn skelettarméen sin. Tar ned den. Boom. Der er den nede, basically. Og så venter vi på å bare ta et lite rush til. Jeg tenker at vi kjører på med et rush til, sånn at vi bare knuser denne karen. Ok, se her. Da kjører vi på sånn. Og så kjører vi på med denne. Boom! Og så går den fortere. Og så kommer den fortere frem. Og så gjør vi sånn. Nå er den gone. Den er gone. Der vant vi. Han fikk ikke engang tatt ned det ene tårnet. Oi, nå begynner jeg å se rundt, siden jeg er ikke vant med at webkameraet er der. Han greide ikke å ta ned ett tårn engang. Beklager det. Noe som gjør at vi står her som seiersherrer. Vi fikk enda en kroneskiste, siden vi vinner og vinner og vinner og vinner. Juveler, Tesla. Vi fikk en musketer. Litt sånn forskjellige greier her. Piler, nydelig. Nå har jeg egentlig ikke mer plass til chest, men jeg har lyst til å... Hvis vi kan gjøre en match til hvor vi kan nå 1200 pokaler, så blir jeg happy. Eller mer. Fordi at Pekkas lekehus... Vi skal ut derfra. Det er faktisk det lengste jeg har kommet i Pekkas lekehus, så jeg er litt sånn flau over det. Men dette her er jo den legendariske Norgestoppen, og vi skal nå toppen av næringskjeden her i Clash Royale. Så vi setter ut Valkyrie på venstre hjørne. Som jeg sa i tidligere episode, så sa jeg det at Valkyrie er som en fungerende tank med damage, så den kan virkelig liksom ta en beating da, mens jeg fyller opp for et... Et rush-push. Nå har jeg jo ikke noen av kortene jeg egentlig trengte for å gjøre et push, som er litt synd. Nå tar jeg ned de der. Der er de nede. Nå venter jeg egentlig bare på... Nå fikk vi i hvert fall countera den. Hjelpes meg. Nå kan vi virkelig rushe da. Nå kan vi gjøre det. Vi kan gjøre det nå. Der. Nydelig, da sender vi rush-dekket vårt på høyre side her. Nå har han wastet masse greier på den ene saken.
Og vi tar ned de barbarerne, lett som bare det. Dette her går unna, dette her går unna. Oi, oi, oi. Ja, vi kommer nok til å stå her som seierskjærer til slutt. Tenker jeg. Nei, å, de lakeiene der er nasty greier. Det så jeg ikke før nå. Uff, av meg. Nå tar vel tårna ned de rimelig fort. Der. Ja, dette her er ikke noe match, vet du. Ok, så på venstre siden nå, nå kjører vi på med en kjempe for å holde folk på avstand. Vi tar spydnisse for å gjøre litt damage på den der jærskla prinsen. Siden vi kan virkelig ikke her for det å få han nær oss nå. Det er virkelig ikke aktuelt. Ok, så da kjører vi på med den. Der, der. Nå har vi dobbelt eliksir. Jeg kjører på der, sånn, boom. Ta ned den der jærskeren, ta ned han. Oi, oi. Der, nede, nede. Ta ut heksa. Heksa må ned. Der, nå går tingene her. Nei, han greide å kantre den rimelig greit da. Han gjorde det. Han så han skal ha det der. Vi sender Valkyrie på høyre. Nå blir det litt sånn vanskelig å vite hva jeg skal gjøre, siden jeg er faktisk ikke helt sikker på det selv. Vi kjører barbarere her. Og spydnisser. Og alt helvete på disse to her, siden de to her er damage dealers. Disse gjør mye skade på oss hvis vi får dem inntil oss. Så vi bare kjører på her. Vi kjører Valkyrie. Vi skal ikke dø for en sånn her. Sudden death. Å, fytti. Jeg liker virkelig ikke sudden death. Det er hell on earth. Kom igjen nå. Ta ned den der jærskeren. Få ned han nå. Det synes jeg. Der. Sånn. Så tar vi ned det tårnet. Kom igjen nå. Ta ned tårnet hans. Kom igjen. Tårnet. Ja. Nei. Helsike! Ta ned det tårnet! Kom igjen, Hogrider! Kom igjen! You powerful bitch! Go for it! Go for it! Ja! Der tok vi den ned! Nydelig! Der fikk vi tatt ned det tårnet. Og vi vant dette gamet. Det var veldig, veldig close. Det var litt sånn at det som er problemet med det dekket vi har nå, rush-dekket, er at det er ikke så veldig defensivt av seg. Så det er veldig lett å bryte gjennom forsvarslinjene våre og vinne på at vi ikke kan forsvare oss selv. Siden det er veldig sånn all in, eller at du venter helt til du kan gjøre et ordentlig push. Siden nå var det sånn at han hadde mange sterke kort, men han hadde alt for mange sterke kort. Så det var veldig dyre kort, eller jeg merkte at han hadde barbarere, prins og minipekka. Skal vi se hvor dyre kort det er? Det er jo... Oi. Snakke med dama di, takk for den alarmen. Barbare er jo 5 eliksir. Du har minipekka på 4. Og så har du prinsen på da 5. Og det er et veldig dyrt dekk allerede der. Og så hadde han jo ikke så veldig mye annet utenom. Hva var det han hadde egentlig? Han hadde noe... så vidt jeg så da, så hadde han i hvert fall en heks. Det er også dyrt kort, by the way. Han hadde også lakeier. Var det noe mer jeg kan komme på her og nå da? Han hadde noe annet også. Men det er ikke så veldig viktig. Fordi han greide i hvert fall ikke å ta oss. Og vi vant nok en gang. Så vi nærmer oss fortere og fortere Norgestoppen. Selv om jeg vet at det er ganske far ahead. Men jeg gleder meg veldig til å spille gjennom flere episoder med dere. Håper dere koste dere. Og så snakkes vi i neste video jeg lager. Kan ikke dere komme med et forslag til nytt dekk? Dette blir siste episode jeg spiller inn i dag. Så neste gang dere ser en episode så har jeg nok fått et forslag fra dere. Som jeg viste dere tidligere så viste jeg dere alle kortene mine. Så det burde være mulig for dere... For dere å komme med et heftig dekk til meg. Uansett, håper dere koser dere. Snakkes, abonner, kommenter. Elsker dere. Ha det.